Så varians, vi ska skriva upp det på tavla explicit tror vi. Varians, det är en vekting av avviket. Och då får vi en mål på spredning, mål på osäkerhet. Mens förväntning, det är bara en vekting av x:en själv. Ska vi ta och skriva ner det explicit? Det jag sa nu. Det tror jag är så viktigt. Jag tror att jag ska ta och viska lite ut här. Så jag är inte så ekonomisk med tavlan då, det inser jag mer och mer alltså. Kanske jag bara viskar iväg den där nu. Jag hoppas att ni har fått med er det. För jag trenger tavleplassen. Och så uppsummerar jag det här. För jag vill att ni ska veta vad varians är och jag vill att ni ska veta vad förväntningen är. Så la oss starta. Översikt. Översikt. 1. Förväntning till en stokastisk variabel x är vekting av x-värdien. Det är lite sån lössluppent språk detta här. Så det är inte sån väldigt pottetätt matematiskt, men det är väldigt viktigt för förståelsen vår och intuitionen vår. Är ni eniga? Dessvärre så viskar jag ut den här nu, men e av x det är vekting av värdien till x. Värdiene till x och x är då en stokastisk variabel. Stock var 2. Nu vill jag att docker för det här står inte i kompendiet. Nu kan vi ta nu på strak arm samman utifrån det vi har lärt i kurset. Så vill jag att vi samman och docker ska komma ett förslag. Vad slags text ska vi skriva på var x? Vad är var x för något? Ja. Det var så bra att det tydligt att säga det högt så alla hör det. Variansen det är en vekting av avvike till värdien av x från genomsnittet. Hvis vi huskar den där, hvis vi har en graf som går för exempel något sån. Hos det här och så prövar vi att dra en rätt linje genom det här. Oj så. Ja, det blir bara cirka detta här då. Sån. Så ser vi att den här, den ligger på linjen. Här är det så stort avvik. Där är det så stort avvik. Där är det så stort avvik. Där är det noll avvik för den ligger på linjen. Och där är det så stort avvik. Så det här är vekting av värdien till ska vi se. Vekting av avvike är det. Vekting av avvike till x. Jo, jag kanske borde tagit med det, men det kanske förenklar det. Avvike i förhåll till förväntningsvärdien. Och så det kallar det jag kallar x-bar, det är alltså genomsnitt, alltså förväntningsvärdien. För det här är på en måte förväntningsvärdien, det är den rätta linjen som går mitt mellan kan du säga. Och visst alla ligger på linje, vad är avviket då? Noll. Då är det inte osäkerhet. Då vet vi att alla ligger på linje. Så
avviket det ligger innebygd her da, at det avviker fra gjennomsnitt. Så la oss gjøre det en veldig bra kommentar. Avvik fra x-bar. Skal vi se om det var sånn jeg skrev det. Nei, det var ikke sånn jeg skrev det. Det var sånn jeg tror vi skrev det. Avvik fra e av x blir det. Jeg tror det var sånn vi skrev det. Beklager det. Men la oss se på en oversikten der en gang til. Dere enige at e av x, det bare vekting av verdiene til x? Sånn som dette. Right? Verdi ganger vekt. Kjøper dere den? Ok. Variansen, det vekting av det dyre der. Og hva det dyre der for noe? Bra, det avviket, det helt rett. Så det vekting av avviket. Vekta, det avviket. Vekting av avviket til x. Avviket fra forventningsverdien. Altså som et mål på hvor langt du unna forventningsverdien. Selv om det litt haltende analogi, hva vil dere si at gjennomsnitt, empirisk gjennomsnitt, som vi lærte om i kapittel 1, da har vi et spesifikt antall observasjoner, da det ikke så mye sannsynlighet i bildet, men når vi gjorde på kapittel 1, så hadde vi gjennomsnitt. Er dere som husker definisjonen av gjennomsnitt? Er dere som husker definisjonen av gjennomsnitt? Empirisk GJ-snitt. Er dere som husker definisjonen av empirisk gjennomsnitt? Da snakker vi ikke om sannsynligheter lenger. Da har vi et antall observasjoner. Det var kapittel 1. Grunnen til at jeg tar med det nå, det at jeg vil dere skal ha det store oversiktsbildet for kapittel 1, og to av det, tror jeg, var. Kapittel 1 dreide seg om hva for noe? Kapittel 1, ja. Dreide seg om? Ja, blant annet også det, men på et overordnet nivå. Da hadde vi observasjoner. Mens kapittel 7 og mange andre kapitler, de fleste andre kapitler, det dreier seg om stokastiske variabler. Så vi har to ting. Jeg tror jeg har lyst til å viske litt her, for det en oversikt jeg vil at dere skal ha. Jeg vil skrive overskrift verdensbilde. Jeg har lyst til å skrive som overskrift. Verdensbilde. Ja, det er i hvert fall verdensbilde til mat 110. Kapittel 1, jeg skriver bare kapittel 1, og så 2, det liksom resten av kurset. Kapittel 1 dreide seg om observasjoner, og da hadde vi empirisk. Vi hadde altså empirisk, hvis vi ser på innholdsfortegnelsen, det kan jeg slå opp på, det trenger ikke dere å slå opp på. Så hadde vi kapittel 1, hadde vi populasjon og utvalg med 1 og 2 og statistiske mål. Men da så vi bare på observasjoner. Og da var det ikke sannsynligheter inne i bildet i den forstanden, for da hadde vi, la oss si, 100 observasjoner. Da vet vi det. Da er det ikke så mye sannsynligheter for ting, skal jeg til å si. Da har vi bare observasjoner, så skal vi regne ut gjennomsnitt for det. Mens de resterende kapitlene,
Hva det karakterisert ved med ett ord? Det variabler, ja. Stokastiske variabler. Og da snakker vi om sannsynligheten med en gang. Stokkvar. Dette verdensbildet vårt. Og da spør jeg dere, for å repetere det kapittel 1. Det noen av dere som husker hva et gjennomsnitt, et empirisk gjennomsnitt, når vi har Nils antall observasjoner for eksempel, hva gjennomsnittet? Hva formelen for gjennomsnitt x strek over? X strek lik formel matematisk? Bra, 1 over Nils gange? Yes. I 1 til Nils av? XI. Det helt rett. Dette empirisk gjennomsnitt. Da bare, hvis vi skal ta gjennomsnittet av høyden på folk her nå, hva gjør vi da i prinsipp? La oss si at det 100 personer her. Hva gjør vi for å finne gjennomsnittshøyden til studentene i mat 110? Yes, vi legger sammen alle og deler på 100. Det den formelen der sier? Ja, det det. Og da neste spørsmål det. Hvor stor vekt har hver av dere? For det her jo en sum. Yes, en hundredel, ja. Så hver av dere har samme vekt. Nemlig en hundredel. Så et empirisk gjennomsnitt når vi har et spesifikt antall personer eller observasjoner, så bare tar vi og summerer alle 100 høydene og deler på antall personer. Med andre ord, vekta som hver enkelt person har i det snittet her en hundredel, og alle teller like mye. Kommenter det her når vi går over til en forventning av stokastisk variabel, når vi kommer hit. Da vil jeg at dere skal kommentere dette. Hva slags kommentar har dere? Det her, helt rett det. Det her behøver ikke være samme vekt hele tiden. Generelt så det her forskjellig vekt fra verdi til verdi. Så dette her bare litt mer sofistikert vekting. Og binomisk fordeling har en type vekt. Hypergeometrisk har en type vekt. Poisson-fordeling har en type vekt. Og normalfordeling har en type vekt. Så kapittel 1 dreier seg om observasjoner. Empirisk gjennomsnitt. Bare summer alt og deler på antall. Sånn. Empirisk gjennomsnitt. Når vi går til kapittel 2 og egentlig resten av kapittelet faktisk, resten av kurset, så tar vi inn at vi vet ikke. Da det står kastrike variabler, da vet vi ting bare med en viss sannsynlighet. Og da kommer vi i en helt annen verden. Har dere et litt, har vi tatt romskipet sammen nå ute i verdensrommet og sett litt på jorda og fått et litt større verdensbilde? Har dere satt kapittel 1 og 2 og for så vidt hele kapittelet i et litt perspektiv nå? Det mange detaljer der nede på jorda, i jungelen og sånne ting, men det veldig viktig at vi husker
verdensbilde, og det et par sånne knagger vi må prøve å huske da. Og en av de knaggene jeg har lyst til at dere skal huske definisjonen på forventning av en stokastisk variabel. Jeg har lyst at dere skal huske matematiske uttrykket for vanlig gjennomsnitt, eller empirisk gjennomsnitt, når vi dreier som observasjoner. Det ser sånn ut. For når vi har de veldig få knaggene å henge tankene våre på, så hjelper det oss å forstå verdensbildet mye bedre. Og så en liten ting til i forhold til verdensbildet. I en del av øvingene våre så har vi oppgitt en tabell. La oss se på det, og øving 5 et eksempel på det. Dere trenger ikke slå opp det her nå, kan jeg gjøre for dere. Men her forbindelse med økonomi da, og pris og etterspørsel på iPhone 6, hva det, som kommer våren 14. Og da får vi oppgitt en tabell, sånn som dette her, som ofte basert på historikk eller litt erfaring, for du kjenner markedet og sånne ting. I forhold til hvordan iPhone 3 og 4 og sånn har blitt solgt, så vet du litt hva du kan forvente. Og basert på historie og kanskje litt spørreskjema eller hva det skulle være, så lager vi en sånn tabell. Og hvis vi har en sånn tabell, og skal regne ut forventning, hva må vi gjøre i prinsipp da? Du får smelt en tabell på bordet. Vær så god, det her. Vi har ansatt noen folk som går på survey design, og da har vi gjort en spørreundersøkelse, og resultatet av spørreundersøkelsen dette en tabell. Regn ut gjennomsnittet, eller forventet pris på iPhone E av X. Forventet pris på iPhone. Hvordan gjør vi det i prinsipp? I prinsipp.